det som jeg ikke glemmer, da er den dødsfrykten som jeg hadde. For jeg var, altså det er jo en veldig alvorlig tilstand og kan være potensielt dødstruende mot barn og mor. Da lytter du til Sunnhordlandpodden, en podcast med fokus på å fremsnakke og heie på folk som brenner for noe her i Sunnhordland. Du som lytter vil bli bedre kjent med de som står på som gründere i næringsliv, idrett og kulturliv. Målet mitt er at podcasten skal bidra til en fremsnakkingskultur, bulyst og økt kjennskap til alt det spennende som skjer i Sunnhordland. Vil du vite mer om podcasten og hvordan du eventuelt kan bli en samarbeidspartner? Sjekk ut sunnhordlandpodden.no. Og jeg setter stor pris på om du er med og deler podcasten med noen som du tror kan ha glede av den. Nok om det. Her er dagens episode. Hun våger ikke å følge drømmen sin i ung alder, men nå har hun turt å satse etter å ha etablert seg i voksenlivet. Kanskje en historie som kan inspirere andre til å ta steget. Velkommen til Sunnhordlandpodden, Hanne Barane. Tusen takk. Så stas at jeg får lov å komme her til deg. Veldig spent på det. Ja. Du og de aller fleste andre som sitter i den stolen her er litt spente. Ja, da. Hva var det du hadde lyst til å satse på som du ikke gjorde? Jeg hadde alltid en drøm at jeg skal bli fotograf. Da visste jeg ifra jeg gikk på ungdomsskolen. Men da ble jeg ikke sånn allikevel. Det er rett og slett fordi jeg søkte meg inn på medialinger og hadde plan om å være, eller gå ut i som fotograflærling det tredje året. Men da, på andre året, da var jeg utplassert hos en fotograf i Bergen, og jeg vet ikke om han mente det sånn, men det var i hvert fall da jeg hørte med mine unge øyre at hvis du blir fotograf, så kommer du til å leve på vatten og brød resten av livet. Og da var ikke jeg så interessert i. Jeg ville jo liksom kunne kjøpe meg hus og bil og sånn, sånn som alle andre, og ikke bo i et studio og ikke ha noe hjem. Jeg tror ikke det var akkurat da han ville frem til det, men det var da jeg hørte. Og dermed så slo jeg da litt ifra meg. Hva ble det i stedet for? Nei, da i stedet for tenkte jeg, da kanskje jeg skal gjøre det neste beste, og gjerne bli fotolærer på medie og kommunikasjon. Men sånn ble det heller ikke. Da ble det vanlig lærer, holdt jeg på å si. Men da er det ikke bedre. Da angrer jeg ikke på. Trives veldig godt i læreryrket. Men du har tatt steget da, til å satse i hvert fall mer og mer på dette med foto? Det har jeg. Og da må jeg vel kanskje linke litt til den siste fødselen som jeg hadde, for da var en skikkelig skremmende opplevelse. Da tenkte jeg rett og slett at du lever en gang, og du har en sjanse at hvis jeg skal gjøre dette, så må jeg gjøre det nå. Ellers så blir det ikke noe av. Rett og slett, vi skal høre litt mer om den fødselshistorien etter hvert, kanskje, og mer om veien inn i fotoyrket, eller fotografrollen, men vi må jo bli litt bedre kjent først. Så hvis du sier litt om hvem er Hanne? Ja, Hanne, jeg er fra Bømlo, og jeg er oppvokst på Moster. Og der har jeg hatt veldig fin og trygg oppvekst med mamma og pappa og to eldre brødre. Og når jeg tenker tilbake på oppveksten min, så er jeg veldig, veldig glad for at jeg har hatt foreldre som har støttet meg i alt jeg har hatt lyst til å gjøre, og kjørt meg her og der på ulike arrangement og til ulike hobbyer som jeg hadde. Det var noe korps, og det var fotball, og så etter hvert så ble det jo da mer og mer fotointeresse, så husker mamma, hun drev og kjørte meg rundt på ulike workshops i Haugesund, og jeg ble med i fotoklubben her på Stord, når den var her på Littlabø da. Så da er jeg veldig glad for at jeg har fått støtte til å gjøre alt som jeg har lyst til. Og på Moster, der har jeg hatt det veldig fint med å vokse opp på en liten plass, og alle nærmeste naboer, da var tante og onkler og besteforeldre, så da å bare kunne springe over bakken eller over veien til noen i familien, sant? Og så leker med søskenbarn, og da føler jeg meg veldig heldig at jeg har fått opplevd. Men du har ikke klart å flytte hjem igjen til Bømlo? Nei. Hvorfor landet du på Stord? Jeg havnet på Stord rett og slett fordi at jeg er veldig heimakjær, så når mange skulle søke seg studieplass, så søkte de seg inn til Bergen eller Oslo og så videre, mens jeg bestemte meg for at det var plenty langt nok å flytte til Stord og gå på lærerhøgskole her.
Og der traff jeg en mann som heter Stian, og han er bergenser. Og når vi var ferdige å studere begge to, da var vi litt sånn, hva gjør vi nå? Og han ville hjem, jeg ville hjem, og da måtte vi rett og slett bare bli her på Stord. Og da... Et slags kompromiss. Ja, altså, da var jo jeg så vant på den, da det er ikke så veldig langt til Moster fra Kåreviksmarcho, men... Ja, nei, vi trives veldig godt på Stord, da gjør vi. Mm. Nevnte Stian, han har jo vært gjest her i studio før, ja. Og du har jo litt å leve opp til da, for at det er hans, jeg sjekket i dag, og hans episode er faktisk den som har mest avspillinger til nå. Ja, sant. For han hadde jo en aldri så liten dramatisk historie der, som gikk litt sånn småviralt på TikTok ja. Med 300 views. Nei, 300 000 views, ja, så tror jeg det var. Jeg har fått dette her med meg, så jeg har jo noe sko å følge. Ja, sant. Hvordan føles det da? Nei, altså, Stian han jo inne i den der TikTok-verden og alt sånt, så da får han bala på med, så han skal få den. Det går helt fint. men det jo kjekt for å høre litt om den dramatiske historien da. Du nevnte jo den selv her nå, og for de som ikke har fått med seg Stian sin versjon, så må jo de søke opp den. Ja. Men hvordan opplevde du da? Nei, altså... Det er jo det skumleste og noe av det verste jeg har vært med på. For det som skjedde, det var jo at jeg fikk en morkakeløsning. Og det er jo noe jeg har hørt om, men jeg har liksom aldri tenkt over hva det faktisk innebærer. Men nå vet jeg det veldig godt. Så er det jo litt sånn, alle som har født et barn, det kan vel skrive under på at det er mildt sagt smertefullt. Og så har jo hjernen en sånn veldig... fin egenskap at han visker deg litt sånn vekk, at du glemmer litt hvor vondt det var. Det er grunnen til at den får flere enn en unge. Ja, sant? Og da har vel egentlig skjedd litt nå også, at jeg på en måte, jeg vet hva som har skjedd med meg, men hjernen har bare slettet det. Men da som jeg ikke glemmer, da er den dødsfrykten som jeg hadde. For jeg var, altså det er jo en veldig alvorlig tilstand og kan være potensielt dødstruende mot barn og mor. Og jeg husker når dette skjedde, så var jeg jo alene hjemme med den eldste gutten min som lå og sov, og jeg skulle nå ta meg en dusj i tilfelle jeg skulle på fødestove den natten. Og Stian han var på butikken, og da ja, jeg vet ikke hvor mange detaljer jeg skal gå i, men det var i hvert fall veldig masse blod. Og jeg tenkte at nå er babyen død, og nå må jeg bare ringe til ambulanse for å få hjelp. Og jeg var helt sikker på at nå skal jeg på sykehuset og ja, føde et dødt barn. Så kom nå ambulansen til slutt, eller ikke til slutt, det tok egentlig veldig kort tid, men det føltes jo som en evighet når jeg hadde de på tråden der. Og ble fulgt ut i ambulansen, så husker jeg sa til Stian at nå må du passe på Tobias. For da tenkte jeg er helt sikker på at jeg ikke kommer hjem igjen. Jeg var sikker på at min siste stund var kommet, for det var altså så mye blod, og ja, helt forferdelig. Så det er da jeg liksom sitter mest igjen med den frykten for livet da. Da satt en skikkelig støkk. Men det har gått fint. Ja, for det har gått bra både med deg og med denne gutten som ble født. Ja da, vi har det veldig fint. Men det tok jo en stund da, så Stian han overtok jo min morspermisjon i starten, så jeg var sykemeldt en god stund etter fødsel. Og da er jeg veldig glad for at det da var en mulighet. Mm. Men disse tankene om at nå, ok, jeg lever bare en gang, og nå må jeg følge drømmen. Mm. Fortell litt mer om den prosessen. Ja, altså, da, og da satsa på foto, da har jo vært i tankene lenge, sant? Helt ifra ungdomstiden. Men når jeg da fikk denne... Ja, nær døden opplevelse, rett og slett. Ja, da tenkte jeg at nå må jeg bare gjøre det. For jeg tror ikke, hvis jeg ikke gjør det nå, hva tid skal jeg gjøre det da, liksom? Så det har suttet ting i perspektiv at du lever en gang, og ungene er små en gang. Og da å kunne styre dagene litt mer selv, det gir jo en slags frihet å kunne
da gir det jo mer tid med barna dine da, sant? At du har muligheten til å levere senere i barnehagen og hente, eller du kan ta deg nå var vi nå i Danmark bare for noen veker siden, bare fordi vi kunne, sant? Midt i, uten at det var ferie eller noen ting, så da det er da en stor motivasjon å kunne forme dagen sin selv nå når ungene er små. Ja, for hvordan ser arbeidshverdagen ut nå, eller hvordan skal den se ut fremover? Det går jo mye i fotografering, men da å ha et eget fotoforetak, det er jo mye usynlig arbeid. Det er jo ikke bare da å gå ut og ta bilder av folk, det er jo mye kundeoppfølginger, og det er kursing, og det er regnskap, og markedsføring, og nettverksbygging, så det er jo, hverdagen består ikke bare i å ta noen bilder og redigere dem, så er du ferdig for dagen, for å si det sånn. Det er mye jobb med det, men jeg kan styre hva tid jeg vil gjøre det. Jeg kan jobbe litt etter ungene lagt seg, for eksempel. Så det føles godt. I dag er episoden sponset av Sans Hår og Makeup. Sans Hår og Makeup er en frisørsalong som ligger midt i sentrum av Bremnes på Bømlo. Sans Hår og Makeup har 9 ansatte som virkelig brenner for faget. De deltar på ulike kurs for å stadig utvikle seg og bli inspirert og holde seg oppdatert for å yte best mulig service for kundene sine. Sans Hår og Makeup vil at du skal føle deg vel, bli sitt og godt ivaretatt når du besøker deg. På Sans tilbyr de alt av hårbehandlinger, som til dømes klipp, farging, foliebehandling, permanent extension, brudepynting, makeup, ørepiercing, bryn- og vippbehandling og hodebunnsmassasje. Salongen bugner av flotte gavetips og tilbud nå fram mot jul, og de selger masse gavekort. Ønsker du å sikre deg en time før jul, ja, da må du være raskt ute. For timebestilling ring 53 42 65 66. Eller du kan booke via Fixit app eller via nettsiden sanshar-og-makeup.no. Og visste du at Sans har et eget kundefordelsprogram, Sans Loyal, sjekk det ut og følg de gjerne på Instagram og Facebook for å bli bedre kjent med gjengen i Sans. Stort takk til Sans Hår og Makeup for at de ville være med som sponsor av Sunnhordlandpodden. Du nevnte at du var på fotokurs i barndom og ungdomstid. Mm. Og så vet man at du er fotograf i dag. Mm. Men mellom der, har det vært noen opphold i fotogleden? Ja, det har det. Jeg jobber veldig mot å bli fotolærer på mediekommunikasjon, og jeg brukte foto i alle oppgaver som jeg kunne bruke foto når jeg gikk på lærerhøyskolen. Men så, når jeg skulle begynne på masteren min, i skikkelig sånn tungt arbeid med oppgaveskriving og sånt, da fikk jeg plutselig beskjed av at eller jeg fikk plutselig en beskjed om at pappen min var blitt alvorlig syk. Helt sånn uventet, helt sånn sjokkbeskjed. Så i 2014, da fikk han en kreftdiagnose. Så gikk det 2 veker, så døde han. Såpass. Så det var et, ja, kjempesjokk. Og da var det nett som en gnist inni meg bare slokna helt. Jeg sluttet å fotografere, jeg hadde nok med å bare bruke energien min på å fullføre lærerstudiet og fungere i hverdagen min. Så plutselig så var liksom foto noe som noe jeg en gang gjorde. Så det gikk mange år før jeg på en måte børsta litt støv av kameraet igjen. Da var ikke før jeg ble gravid med eldstemann, som var i, ja, under korona. Og jeg ble sykemeldt når hele Norge stengte ned på grunn av dårlig helse i svangerskapet. Og da begynte den gleden å komme litt frem igjen, og begynte å fotografere litt ifra hverdagen, og til slutt denne nye personen som plutselig skulle bo med oss. Og derifra har liksom denne, det er kanskje der denne gleden av å fotografere familier, nyfødt, det er der det stemmer alt ifra. Så jeg, ja. Jeg ser du noen forskjell på bildene du tok før dette skjedde, og nå etterpå? Ja, jeg gjør jo gjerne da. Altså, en utvikler seg jo hele tiden. Og blir bedre og bedre på det som en gjør. Men, ja, det var et godt spørsmål. Kan hende, jeg kan se et hint av at kanskje bildene er blitt litt
litt mer moody, kanskje. Jeg vet ikke. Det ikke godt å si. Men hvordan føltes det å ta opp igjen kamera? Veldig deilig. Altså, jeg var ganske... Altså, da var den der følelsen av å bli inspirert og være kreativ igjen, den var helt fantastisk. Å være tilbake igjen på en måte der jeg var i ungdomstiden, da... Ja, og der er jeg fremdeles. Veldig, veldig gøy. Du har omtalt deg selv som en utadvendt introvert. Ja. Hva ligger i da? Nei, altså... Jeg er jo en sosial person. Da er en jo nødt til å være når en jobber som lærer og som fotograf, for du jobber jo tett med andre mennesker. Men med det så mener jeg jo da at noe av det beste som finnes, det er jo egentlig å være hjemme alene en kveld på sofaen og gjøre ingenting. Det er da jeg kjenner at jeg blir inspirert og kreativiteten liksom blomstrer. Da. Men så med tanke på å jobbe med andre altså mennesker som jeg fotograferer, så gir jeg jo ekstremt masse av meg selv når jeg fotograferer dem. Jeg er veldig engasjert i dem, og jeg vil at de skal føle seg komfortable, og at de skal ha tillit til meg. Og, ja. Så jeg er veldig sånn, til stede der og da, men når vi er ferdige da må jeg hjem og lade de sosiale batteriene. Det er jo mange som får energi av å være med andre, og det er ikke da at jeg ikke får energi av det, men jeg bare er ladet på en litt annen måte. Og da tror jeg mange kan kjenne seg igjen i. Så da. Ja. Men hvordan jobber du med disse så du tar bilder og får dem til å gjøre sånn som du vil at de skal gjøre? Ja, altså da er jo... altså, jeg er ikke fotografen for de som ønsker oppstilt se i kamera og smilbildet. Da er jeg ikke. La oss ta familiefotografering som eksempel. Da pleier jeg å preppe kundene med at nå skal vi gjøre det så ungene har lyst til. Og jeg byr opp til lek og tull og tøys, og vi skal kikke litt på hva vi finner i naturen. Og så selvsagt så har jeg jo på en måte noen tanker om hva bilder jeg har lyst til å sitte igjen med. Så jeg veileder de kanskje og legger til rette for at et visst øyeblikk skal skje. Noen ganger får jeg det, andre ganger får jeg det ikke, men da blir det som regel bedre enn hva jeg hadde sett for meg at det skulle bli. Så jeg fokuserer på at vi skal være i lag, og det som skjer, det skjer, og vi skal bare følge det som ungene ønsker å gjøre. Da. Og da blir så fine bilder, synes jeg. Sånne genuine øyeblikksbilder, da, synes jeg er så flott. Hvor mange bilder blir det i løpet av en fotoshoot? Neida, jeg bruker jo sånn cirka en time på en fotografering, og da sitter jeg vel igjen med rundt 2-3 tusen bilder. Ja, så kamera går hele tiden. Ja, sant. Så det er en aldri så liten jobb med å redigere og velge ut ting? Ja, det tar god tid, en god stund, ja, å gjøre det. Men det er veldig kjekt arbeid da. Jeg sitter jo sånn og gliser når jeg går gjennom bildene, og bare lever meg litt tilbake igjen til når vi tok bildene. Hva er de mest vanlige kundene eller oppdragene du tar? Nei, altså, min kundegruppe det er jo mest familie, og så nyfødt fotografering gjør jeg en god del av, og så har jeg noen brudepar i år også, som jeg også liker veldig godt å fotografere. Så det er liksom det jeg liker best å gjøre. Jeg så at dere var en liten tur til England og tok bilder i et bryllup der. Da tenker jeg at det er jo en ganske seriøs investering å hente over, ikke bare en, men to fotografer var dere da sikkert. Ja, så det er en utrolig kjekk jobb å ha, og du får lov å være med på så mye kjekt og treffe så mange fine folk, så det er som regel veldig god stemning på jobben hele tiden. Så da, jeg føler meg kjempeheldig så får lov å gjøre dette. Men du blir ikke stresset da, av bryllup og ting skjer jo helst bare en gang da, kanskje sånn? Ja, selvsagt er det nerveperende. Men altså, når du har gjort det et par ganger, så vet du hva tid ting skjer. Og jeg har fått spørsmål om, er du ikke redd for å gå glipp av det første kysset i kirka for eksempel? Men nå har jeg vært med på så mange at jeg vet hvor jeg skal være plassert, og jeg vet hva tid sånn cirka noe skjer. Så da, ja... Det er trening som med mange andre ting, så blir en god på å forutse hva som skal skje. Men så er det jo da, så er fordelen med å være to fotografer, at det går an å liksom
missar du så har den andre fått det med sig, så det är ju väldigt fint. Har du någon historia om ting som har gått galt? Ja, det har jag, men inte i bröllop där har jag egentligen ganska sån fritt rulleblad ändå alltid på sig. Men jag tror det flauaste jag har gjort då är att rätt och slett rota det till sån tidsmässigt med en kunde. En familj som jag skulle fotografera och då kände jag för ont i klump i magen bara av att snacka om det alltså. För då jag trodde man hade avtalat en dato och hur trodde man hade avtalat något annat och så var det dålig väder och så jag ska mig göra sån eller ska mig göra sån och så ja men gör det sån och så stod jag i duschen och gjorde mig klar för dagen och så ringer telefonen jag bara nej orkar inte så telefoncellerna är där de masar efter nu då och då var det hur då så ringte "Hvor är du henne?" Då hade jag bommat på dagen och då var pinligt. Skikkelig pinlig. Så nå er det sånn når jeg skriver mail med de som jeg fotograferer. Mandag klokka 19.30 den og den datoen. Veldig sånn. Og så deler jeg kalender med de for å se det sånn. For da gir jeg ikke igjen, for da var helt grusomt. Tenke på denne familien som hadde pyntet seg og var klar til å bli fotografert. Med en no-show-fotograf. Sånn, ja. Men du har aldri stilt opp uten minnekort liksom, eller med flatt batteri eller den Nei, type? Nei, det har jeg Nei. Ikke. Det er jo skrekken. Det er skrekken. Så det er alltid godt forberedt på den fronten. Men jeg ser jo av og til at du må jonglere litt på ting. Altså, plutselig er været dårlig, og så er det noe har blitt ledig en time, eller? Mm. Ja, altså, været er jo kjempeviktig, siden jeg ikke har et eget innestudio, da. Sant? Altså, det er jo naturen som er mitt studio. Og noen er jo så sporty at vi tar det vi får. Og da liker jeg jo veldig godt. Men så skjønner jeg jo også at ikke alle har lyst til å bli klissbløte når de først investerer i familiefotografering. Så det blir jo litt sånn flytting her og der hvis været er skikkelig guffent. Men som regel så går det greit. Altså litt regn tåler med, og da blir egentlig bare enda mer magisk stemning på bildene. Men ja, det er ikke alltid du får akkurat den datoen som man har avtalt da. Du sa at det er ute som er det naturen som er studio. Mm. Fortell litt om de ulike drømmeplassene å ta bilder. Ja, altså nå hadde jeg et bryllup nå tidligere i oktober, og da fikk jeg en av mine drømmeplasser til å fotografere. Altså. Det var et brudepar som jeg fikk med opp på Heio, og da synes jeg er så sporty når det er regn og vind, og de hiver av seg sko og springer barføtt, ut på myra där och då var liksom då syns jag var så flott. Jag älskar när folk är med på såna sprö idéer. Men jag tänker då så står väl överst på listan nu, då är väl ett klassisk bröllop på baroniet. Då drömmer jag om. Då hade det varit supert. Det är det så flott. Så hvis noen lytter nå og planlagt å gifte seg i 2025 eller noe sånt? Ja, da må de ta kontakt. I hvert fall hvis de er glad i øyeblikksbildet. Ja, sant. Mm. Hvor lang tid i forveien må en bukke baroniet liksom, til bryllup? Nei, du må nå i hvert fall være ett år, minst tenker jeg, i forkant for å få den plassen, tror jeg. For det er jo mye arrangement som skjer der om sommeren, så det er vel ikke alle helgene du kan liksom plukke og velge og vrake i, tror jeg. Sikkert ikke. Mm. Men hvor lang tid i forveien bør en planlegge hvis en skal boke deg som fotograf? Det er lurt å være, altså hvis du vet hva dato du skal gifte deg, da er det lurt å tenke fotograf neste, altså. Så et år, da såpass i forkant bør en være for å sikre deg på datoen som du ønsker å gifte deg på da. Kan du avsløre andre plasser her på Stord som du synes det fint å fotografere? I bryllup, tenker du? Nei, da tenker jeg bare sånn generelt, ikke? Nei, da vil jeg holde for meg selv. Neida, jeg liker veldig godt, altså når jeg er ute og kikker etter plasser å fotografere, da ser jeg ofte etter små stier, er det noen traktorvei, eller er det noen åpne slette, og da er jeg jo ute mot Rommetveit, der det er superfint, og så liker jeg jo veldig godt å fotografere på Bømlo, der er det mange flotte plasser, på Spissøyne for eksempel, der er det veldig flott.
Så jeg skal ikke gatekeepe alt, altså, men litt må være lov å holde for seg selv. Sant. Jeg ser av og til at du tar litt video også, mens du har sånne family shoots, for eksempel. For så vidt er jo det veldig godt klart at du gjør begge deler samtidig. Men fortell litt om hvorfor tar du sånne videoklipp? Da gjør jeg fordi at jeg synes det er veldig fint å dele til andre litt hvordan jeg jobber, og hvordan en fotografering kan se ut. For jeg får jo, det er jo flere kunder som sier at de kvir seg for å bli fotografert, at det er ukomfortabelt å tenke på at de skal bli tatt bilde av. Så da, å vise dem hvordan en fotografering ser ut, og hvordan det faktisk skjer, så tror jeg da kan være med å lette litt på det trykket da. Vi har jo nevnt Stian i episoden her, og som sagt så må folk inn og eventuelt slå følge med han på TikTok, eller... ja, da blir han glad. ja, sant. Han er jo forstått veldig dyktig der med sånn outfit of the day i ja. Farspermisjon tidlig. Ja. Men hvordan har han påvirket deg? Altså, en ting som jeg alltid har beundret med Stian, og da er at, unnskyld språket, men han gir en beng i hva folk tror og mener om han, altså. Han kjører på, hvis han har fått en idé, så skal han gjennomføre det. Og jeg kan huske liksom i starten av forholdet vårt, altså, han begynte litt med dette sosiale medier og legge ut ting og ting, så ble det litt sånn, men hva kommer folk til å tro og tenke om dette her? Hva i alle dager. Men så har det vokst på meg, og jeg synes det er så flott at han bare kjører på og gjør det som han synes er gøy. Og da smitter over når han har den gleden da. Så jeg har blitt inspirert av Stian. Absolutt. Han har virkelig, altså jeg hadde ikke startet fotobusiness uten han, tror jeg. Da tror jeg ikke. Han har skubbet litt i meg og pushet meg til å legge ut når jeg var litt sånn, ja, men hvis jeg legger ut dette bildet her helt i starten, og jeg liksom prøvde å vri Instagram-kontoen min over til noen fotografaktige greier, da var jeg sånn, ja, men tenk hvis folk tror at jeg er flink, sant? Så det var jo en tankegang som jeg er glad for at jeg har kvittet meg med. Mm. Ja, for du må våge å ta litt plass. Må da. For det er... Sånn som dagens digitale verden har blitt, så er det jo sånn at folk ønsker jo å være kjent med den som skal fotografere deg. Da vet jeg nå selv også at når jeg tok med meg min familie til familiefotograf, at jeg ville jo ha noen som jeg på en måte følte at jeg kjente litt og var trygg på. Så da er absolutt en fordel hvis du våger å by litt på deg selv på sosiale medier. Hva type respons får du på det du legger ut? Da er bare positivt. Jeg har ikke hørt noe negativt, og har i hvert fall ikke sagt til meg i så fall. Og jeg synes jo det har blitt veldig gøy å prate til kamera og legge ut på sånne stories og sånt. For det er jo en samtale åpner, og jeg får mange kjekke samtaler med både andre fotografer og potensielle kunder og gamle kunder. Så da, ja, utelukkende positivt. Nå er det liksom bare... Da å komme på å gjøre det, da har ikke jeg helt fått under huden enda. Jeg må liksom minne meg på at nå må du huske å fortelle litt om hva du driver med. Mm. Så Stian har påvirket deg, men kan du si noe om hvordan du påvirket Stian, tror du? Oi, det var et godt spørsmål. Nei, jeg håper jo på en måte at han blir inspirert av at jeg har fått dette til da, kanskje? Selv om han har på en måte vært en pådriver at jeg skal gjøre det, så kanskje han ja, at han blir inspirert, at han har inspirert meg, jeg vet ikke. Jeg sa selv at uten deg så hadde han sikkert budd på studentheimen fortsatt. Men det... ja, vet du hva da, tror jeg faktisk. Unnskyld, Stian. Men dette med familiefoto, det er jo en investering å gjøre, men hvorfor er det en god eller lur investering å ta? Altså, jeg synes det er superviktig. Altså, å dokumentere deg og familien din akkurat sånn som dere er nå. Ikke vent med liksom at jeg må bare vente til familien er ferdig. Vi skal ha flere unger. Vi skal vente til de blir litt eldre. Eller, altså, gjør det nå. For dere er nå. Sant? Og da får jeg ikke stressa nok, altså. At
jeg synes det i hvert fall veldig viktig og veldig fint. For jeg husker selv tilbake, altså i egen barndom, mor mi, hun hadde, eller har, svære vegger med hyller med propper full i fotoalbum. Og da synes jeg er altså så fint. Det er noe av det kjekkeste jeg vet det, å sitte og bla i deg, og at mamma kan fortelle hva som skjedde når hun tok det bildet. Eller når hun tok oss med til fotografen, og ja, der er du så rød på nasen, fordi fotografen hadde det så kaldt i studio. Det er bare sånne, sånne fine små historier bak, så jeg synes det er så verdt å liksom gi til dine barn igjen da, når de blir voksne. Mm. Er vi for dårlige der til å lage fotoalbum? Ja, da er vi. For det er, jeg merker det jo selv også, at med egne barn, at jeg knipser med telefonen, og så tar du kanskje 17 bilder, og så blir den liggende på telefonen. Og så når du da skal sette deg ned og tenke, nå skal jeg lage en fotobok, og så er det så mange bilder at du blir helt sånn koko. Og da bare utsetter du det. Da kjenner jeg meg igjen i. Ja, altså, jeg har en sånn Google-fotokonto. Mm. Det er jo veldig greit at det blir synkronisert automatisk og sånn, men jeg har jo 740 000 pluss bilder der. Ja. Som er jo et hendelse hver konfirmasjon du skal gå gjennom og liksom finne hvor hen var de gode. Nettopp. Så jeg vil slå et slag for å få bildene dine i album. Kjempeviktig. Og så få de opp på veggen. Det er også viktig. Men når en har lyst til å ha ting ut på papir eller opp på veggen, et eller annet, har du noen tips der? Ja, da vil jeg absolutt råde å bruke noen lokale kyndige fagpersoner som kan det. Så jeg bruker å sende mine kunder enten til Printorama eller Elitefoto hos Malene. For der får du hjelp med å gjøre sånn at fargene på, i printet blir likt som på skjermen. For da er det ikke noe selvfølge når du bestiller fra de ulike leverandørene på internett. For der er det ofte en sånn automatfunksjon som endrer på eksponering og kvitbalanse og sånt, og så plutselig så ser bildet helt annerledes ut enn hva det var når du fikk det levert fra meg på skjermen. Så det er et lokalhandel der, sett? Ja. Det er fint. Hvis noen lytter da, og så har de, litt sånn som deg, hatt en liten sånn drøm i livet, men som de ikke helt har vågt og gått for. Mm. Nå kan jo ikke alle, og alle bør jo ikke ha en sånn nærdøden opplevelse, kanskje, men hvis du skulle gitt noen tips da? Ja, altså, jeg tenker jo, jeg kunne jo kommet med mange tips hvis det var sånn spesifikt mot foto, men hvis det er snakk om litt sånn generelt, så ville jeg jo absolutt, det første jeg ville gjort av er jo å bygge deg et godt nettverk. Spre ordet om hva du gjør og hva du har lyst til å gjøre, og få jungeltelegrafen til å gå. Den må en ikke undervurdere, der kan du nå ganske langt. Og så jeg selv, så jeg skulle ønske at jeg hadde gjort tidligere når jeg startet opp, da er rett og slett å få meg, altså få en mentor som har gått veien før. Det koster litt, men det er veldig deilig å få hjelp til alt mulig som forteller deg hva du må gjøre, og ser bedrifter dine på en objektiv måte og gir deg konstruktive tilbakemeldinger. Det er veldig verdifullt. Jeg har jo hatt mange rundt meg som har vært støttende og vil hjelpe meg opp og frem, men det er noe, vi har noe som ser deg utenfra, som ikke kjenner deg, så vet på en måte de stegene du bør ta for å nå målet ditt. Så da vil jeg anbefale. Kan du avsløre hvem du har brukt der? Ja, det kan jeg gjøre. Jeg har brukt Lovise fra For Fotografer, heter hun. Og så er det Ingvild Kolnes. Veldig, veldig flinke folk. Absolutt anbefaler. Når du ser fremover, da, hva er målet? Eller drømmen? Drømmen da er å fortsette å fotografere, og holde den der, holde deg i livet. Og drømmesituasjonen er jo å kunne kombinere læreryrket og fotografere, uten å føle at jeg drukner i arbeid. Da er liksom målet å kunne gjøre to ting som jeg liker veldig godt. Får du forresten brukt noe av lærerkompetansen inn i fotoverden? Absolutt. Jeg jobber jo mye med små barn, både i skole og i fotografering, så der tror jeg har en fordel med å være pedagog. Ja, sant. Mm.
Hvis jeg som lytter har lyst til å se noen av de bildene som du har tatt, eventuelt ta kontakt med deg, hvor er det de bør sjekke deg ut da? Jeg er mest aktiv inne på Instagramen min, som Hanne Barane Foto. Der legger jeg ut bilder støtt og stadig og prøver å være litt aktiv i storyen med å ja, vise ansiktet mitt litt. Og så er det på nettsiden min som også er hannebaranefoto.com. Der finner du informasjon om ulike fotograferinger og pris og den slags. Ja, da sier jeg tusen takk for at du tok turen i studio, og så håper jeg at folk har lyst til å slå følge med deg i sosiale medier, for det jo veldig inspirerende å se. Ja, håper det. Takk for at jeg fikk komme her. Takk for at du lyttet til dagens episode av Sunnordland-podden, og har du lyst til å gi en tilbakemelding, så er det kjempestas om du sender en melding, enten til meg eller til gjesten som jeg hadde med meg i dag. Det er alltid inspirerende å høre ifra deg som har lyttet til episoden, hva du synes. Har du lyst til å gi podcasten en vurdering i Apple Podcaster eller noen stjerne på Spotify, så setter jeg også stor pris på det. Har du kritikk og konstruktiv tilbakemelding, så er det jo kjempestas om du sender en e-post til for eksempel post@sunnordlandpodden.no. Og hvis dette var første gangen du lyttet til podden, så håper jeg da at du har lyst til å sjekke ut flere episoder i arkivet. Det er så mange gode folk fra Sunnordland som har vært innom studio og delt om det som de brenner for. Og jeg håper da at du har lyst til å slå følge med podcasten i sosiale medier. Du finner oss på Instagram og på Facebook. Det er også veldig flott om du har lyst til å sende inn ønske og tips om personer som du mener bør være med i podcasten fremover. Da ønsker jeg deg en fin dag, og så poddes vi plutselig igjen hvis alt går etter plan. Podcasten er produsert av Kjetil Fyllingen.